Skal du hjem? Kom hit! Ja, kom igjen, Veronica. Kom igjen. Er vi jo trim? Ja. Litt her. Jeg er litt ustø. Jeg skal ta imot her. Prøv. Jeg skal prøve her. Ok. Ikke så langt. Få prøv. Vær så god, hold den. Vær så god, hold den faktisk. Jeg har aldri stått på en sånn test. Aldri. Ok. Nei, ikke går det rundt. Kom igjen. Det går bra. Nei. Vet du hva vi skal? Å, jeg skal gå videre. Kjør hun rett i veggen. Nå skal jeg styre deg tilbake. Det går bra. Jeg gjør det. Ok, snur deg og sånn. Du snur deg. Jeg bryr deg. Og så setter deg. Sånn. Jeg holder deg. Sitt. Føtter oppå. Aldri mer. Herregud, stille. Søt dere. Kan ikke du dette ned? Jeg gjorde det ikke. Det var synd. At jeg ikke fikk filme det. Var dere med dette? Ja. Nei, Martin! Nei, jeg var ikke. Det er ikke du så dum. Jo, vent litt. Hvis du finner det var det jeg ser opp. Skal du ha det? Jeg ser opp. Hun står der og filmer. Ja.